Ja, vi klar med en ny runde. Lange, flate baller har beveget oss inn til kontoret. Daglig leder i Sarpsborg 08, Espen Engbretsen. Jeg sto litt på vent ut i gangen her, og jeg hører jo det prates om medlemmer. Dere kjører en ekstra gov for å få flere medlemmer i klubben nå. Ja, vi ønsker å bygge en større klubb. Og som vi også sier i et markedsavdeling, så må vi ha noe å selge hver dag. Og medlemmer, det absolutt noe vi kan skape og få tak i hver dag. Så vi prøver og så det litt sånn. Det jo den driven som i 08 for tida, da. Det gjør at folk har både lyst til å melde seg inn, og vi ønsker å bygge en betydelig større klubb enn det vi nå. Hvem dere går ut til? Altså, Sarpsborg 08 jo en klubb for byen og samarbeide, så vi ønsker jo at det flest mulig av Sarpsborg-borgerne med, og det vel sånn at dette jo en arbeiderklubb, og da ønsker vi jo flest mulig både, holdt jeg på å si, alle kategorier som velkommen her sånn. Hva gir igjen da å bli medlem? Nei, det gir jo noen enkelt fordeler på forskjellige firmaer som inne og sponsorer litt forskjellig og sånn. Men det vel her også utviklingspotensialet er stort i form av dette her. Og når du får en kundebase som blir stor, så blir jo det plutselig et nettverk og en kundebase som attraktiv for våre sponsorer og næringslivet. Og det jo derfor så det også viktig for oss at den massen blir stor som mulig, for da har den også en verdi for de som sponsrer oss fra før. 300 i året, stemmer det? Ja, nå har det vært mye, listene har ikke vært veldig godt følt opp og veldig strukturert i forkant, så vi skal være veldig forsiktige med å si så mye om tall og sånn, men vi har fått noen 100 nye i år. Og vi håper at relativt kjapt nå så skal vi nå de første 1000 medlemmene. Vi følger med dere, og vi har jo sett at i løpet av de siste dagene eller siste ukene så har det kommet inn nye ansatte her også. Sist gang du og jeg pratet så husker jeg at du var fremdeles konstituert daglig leder. Da gikk det vel en uke, og så fikk du den jobben som fast. Nå i løpet av de tidligste høstukene så har Roar Johansen blitt ansatt, har jeg sett, og Tommy Widlund har fått ny jobb. Altså, det jo ikke så mange flere årsverk enn daglig leder har vi jo hatt hele tiden, så der det bare en nyen som, holdt jeg på å si, har tatt den rollen. Tommy har jo også vært her hele tiden. Roar kom inn tidlig som salgskonsulent, tidlig i vinter, og vi hadde jo en som heter Kirsten Wille i fjor som var her, som bodde i Oslo, som gikk av. Så sånn sett så vi ikke noen flere enn vi var i fjor på denne tida. Men vi har fått inn en mediemann nå. Vi har fått inn Alexander på personmarkedet. Men vi har jo også hatt noen delstillinger på det, selv om ikke det har vært like mye, så har vi også hatt noen delte årsverk. Da, så vi har prøvd på en måte å spisse det litt mer, sånn at det litt mer definerte oppgaver. Altså utad tenker jeg at det gir et signal på at man satser mer på den administrative delen og for å gjøre tiltak for å tjene mer penger inn. Altså det vi helt nødt til. Vi ligger i bånd på vi bruker minst penger i tippeligaen. Men jeg tror Sarpsborg 08 ganske smart drevet økonomisk. Det mye tunge kostnader rundt omkring i fotball-Norge. Vi unngår de fleste av dem. Og det som er viktig for oss jo at vi må følge med i timen, og personmarkedet som Alexander Kløvsen har kommet inn på, det jo en av de markedene som vokser raskest i fotball-Skandinavia. Vi må gjøre mer for publikum, og med den nye Discovery-avtalen nå, med den nye Eliteserien og kravet vi får til neste år til kamparrangement og tilfredsstille den publikumstraveren, den ganske betydelig. Så vi også nødt til å både trimme administrasjon og marked, sånn så vi forberedt når det smeller i 2017, og det tidlig seriestart.
kom inn på stadion her I stad, og det har jeg jo sett dere har jobbet med en liten stund nå, men det utvidelse på anlegget også, påbygging på tribune på den ene siden her. Ja, vi skyver jo litt hele tiden, og det som vi sier at alltid når vi ser oss tilbake, og det har gått noen måneder, så skal vi alltid se oss tilbake og si, har vi bygd noe? Om det på sport eller administrasjon eller anlegg, og vi prøver å få med oss alle deler, og veldig fornøyd med endeveggene som kommunen satt opp tidlig I vinter. Det blir bare bedre og bedre ut for høsten når vi sitter der. Og på jernbanetribunnen så kommer det litt over 300 nye sitteplasser under tak, og hver gang vi gjør noe sånt så bedrer vi jo fasilitetene. Vi har også endret på at vi har et par nye utganger I den enden, så det også folk slipper å passere fossefall I slutten av en kamp og sånn, og så alt fra infrastruktur, det jobbes med ukentlig. Ja, den ene kortsiden som det ble jobbet med tidligere i våres, det snakk om at det kommer tak der etter hvert også? Det planer om å gjøre det utover? Ja, vi I god dialog. Vi har en suveren kommune som vi bor I, og de hjelper oss hele tiden, er I møtekommende. Og vi nok noen av dem med best samarbeid med kommunen I hele fotball-Norge. Og det sier jeg ikke bare for at jeg sitter her og skal skryte av dem, men det hender jo vi på noen daglig lederseminar og litt sånn, og det mye utfordring med forskjellig deleierskap og sånn. Så vi skal være veldig stolte av den jobben kommunen gjør for oss der sånn. Men vi har et prosjekt nå som vi diskuterer med kommunen, og det å bygge en ny tribune der borte, der vi får fasiliteter med kontorer og en del rom, og ja, rett og slett så administrasjon, marked og sport får litt bedre fasiliteter over tiden nå. Tanken da gjøre dette i vinter etter sesongen ferdig? Ja, nå går jo sesongen helt til julaften omtrent. Og vi kunne veldig godt tenkt at også køppen varer helt til slutt. Men uansett så varer det langt ut I november. Så det sier seg vel selv at det lite som kan gjøres nå på denne siden av jul. Men vi håper jo å være ute av startblokkene. Så det blir jo en interessant høst som vi skal ha noen gode diskusjoner med kommunen. Og så får vi se hvor det lander til syvende og sist. Sportslig budsjett, jeg regner med at det ligger godt foran skjema. Som det ligger an nå, så det vel den beste prestasjonen I klubbens historie, skulle jeg mene. Ja, vi har vel som beste notering nummer 8 når vi sier sesongslutt. Så det jo fortsatt 8 kamper igjen, så det mulig å bli dårligere enn det. Men vi tror vel at vi har så mye fart I systemet nå. Så nå vil vi nok bli litt skuffet hvis vi blir nummer 8 der og da, så kan det gå til henne etter en evaluering at vi kanskje må akseptere det, men vi sikter nok høyere enn en gamle topp 8-plass enn I år, for å si noe. Mange om beinene. Førsteplassen vel mer eller mindre delt ut, men annenplassen, der det mange som kjemper nå, dere 2 poeng bak. Ja, altså det alltid sånn, og nå det jo mye som de siste rundene, hvem klarer å holde trøkket, hvem vant til å ligge der oppe som ikke har den samme gnisten for at de ikke helt sikre på hvor de skal spille en til neste år. Det mange mekanismer som slår inn I en sesongavslutning. Men det klart, vi som der for første gang, det står jo ikke på motivasjon I forhold til å knipe en plass eller 2 ekstra her. Sånn. Det gir både penger, og det klart, vi ønsker å sette rekorder hele tiden. Skal vi avslutte med å si litt om penger, litt om økonomi? Hvordan situasjonen akkurat nå? Dere har solgt noen spillere under overgangsvindu. Moi forsvant fra Molde til Basel. Der også kommer det vel litt penger. Hvordan ligger han? Nei, vi får vel den høyeste omsetningen vi har hatt I historien I år også. Og vi kommer til å gå et brukbart overskudd. Men det jo alltid sånn at det vi har solgt Glesnes og videre solgt Moi og Tokstad. 3 pene inntekter. Men det jo noe, det jo litt som går ut igjen, og det jo litt invest, og så det noen solidaritetsmidler, og så det litt nye anskaffelser av nye spillere og agenthonorarer. Så det jo ikke sånn at det jo ikke en-til-en forhold at alt som kommer inn det blir der. Men sannsett så ser det ut som vi skal også gjøre et bra år økonomisk.